På verdensbasis havner omtrent 15 tonn plast i havet hvert eneste minutt. Det er like mye som et lastebillass, bare dumpet rett i havet. Det er estimert at det i 2050 vil være mer plast enn fisk i havet. Både fisk og fugl spiser plastbitene, noe som resulterer i at de dør en langsom og smertefull død. Nå skal jeg ta dere med på et plastikattack inne på Coop Rix på Oslo S. Vi er en stor gjeng som skal handle masse varer som er unødvendig pakket inn i plast. Og skal vi betale, og så skal vi rive av emballasjen og la den ligge igjen i butikken, sånn at de i butikken må deale med all plasten som vi legger igjen. Og grunnen til at vi gjør det er at veldig mye i matbutikkene er unødvendig pakket inn i plast. Og vi har lyst til å vise at konsumentene ikke liker dette, og på en måte tvinge butikken til å løse dette problemet. Så det er det vi skal gjøre nå. Kom igjen! Rosiner i plast. Rosiner i plast. Og her har vi løsningen. Rosiner i papp. Tusen takk for at du så på denne videoen. Gi den gjerne en like, og hvis du likte den, så abonner for flere lignende videoer. Og så ses vi i neste video.